I dag er jeg oppe tidlig for å rekke alt. Jeg har vært oppe en stund allerede. Nå er klokka 7, og jeg skal ut og gå tur med Mali. Før åpen så tok jeg meg noen dager fri. Det har jeg valgt å ikke gjøre den gangen her. Egentlig av den enkle grunn av at jeg fungerer mye bedre i jobb. Da går dagene fortere, og jeg går ikke sånn og venter på neste måltid. Men når jeg da jobber og er borte hele dagen, så er det også viktig at jeg har med meg mat for hele dagen. Første ting på agendaen i dag er negltime, så da skal jeg gå til Solrun for å få nye negler. Da er jeg ferdig og har fått nye negler. De ble veldig, veldig fine. Nå har jeg egentlig bare tida av veien. Jeg har en PT-time om en halvtime. Så da kjører jeg til Holmestrand. Da er arbeidsdagen over, og jeg har kommet meg hjem. Jeg fikk også kjørt 20 minutter lett trening. Kjører jeg full kropp. Og 20 minutter cardio. Så da er det gjort. Nå er det bare å pakke og gjøre alt klart. Og så er det avreise til Trondheim i morgen tidlig. Parkert på Scandic Lerkendal. Det er bare å sjekke inn og komme seg på innvei. Er vi endelig på plass. Jeg er ferdig innveid og har fått målt meg, og bikini og sko er godkjent. Nå skal jeg slappe av litt, roe litt ned, og så blir det første lag med brun.